Det pokerprat, det poker-NM, det Bratislava, og det det Special Presidential Edition. Velkommen, Tobias Leknes, Sigurd Eskeland, eller Sigurd Andreas, som jeg liker å kalle deg, som moren din også gjør, og selvfølgelig Sverre Grog Sundbø. Det storfint besøk i dag, Sverre. Jeg elsker den, altså. Det også et litt sånn, litt beæret av besøk i dag, fordi at vi har jo faktisk et pokerforbund som fungerer, takket være veldig, veldig, veldig stor grad den innsatsen som Sigurd har lagt ned så mange år og den stafettpinnen som Tobias Leknes har tatt over, så jeg takknemlig for studiet vårt i dag. Så bra. Herr president. God dag. Første NM utenlands i din presidentperiode. Hvor fornøyd du så langt? Nei, det har vært veldig stas. Jeg har vært her i drøy uke allerede og fått spilt masse poker, kost masse, kjent på nye folk, kjent på gamle kjente. Kjent på gamle kjente også? Deilig da! Kjent på gamle kjente! Hva som skjer under bordkanten blir under bordkanten, det ikke sånn? Det stemmer det. Det stemmer. Og herr president, det sånn at man alltid president selv når man har gått av? Jeg vet ikke. Kanskje jeg bare heter ex-president fra nå av i disse sammenhengene. Men ja, det jo mange som fortsatt... Eller det mange som har vært vant til å tiltale meg som president. Altså det hender at det glipper for folk fortsatt. Altså jeg sier sånn, jeg kaller deg fortsatt president, jeg sier det litt. Men ja, det hyggelig det. Hvordan det på hjemmebane? Blir du kalt presidenten der også? Nei, der går det stort sett i Sigurd. Eller pappa, litt avhengig av hvem det som snakker til meg. Ja. Det veldig bra. Sigurd, du har jo sittet på toppen i Pokerforbundet over lang tid. Og har, som Sverre sier, fått det veldig mye. Vi har jo i din periode fått et norgesmesterskap i Norge også. Hva utfordringene for Tobias fremover, sånn som du ser det? Hva de største oppgavene? Hvor går veien videre? Det er jo fått, altså for oss enkelt svar jo for å få til noe mer da. Altså og så jo spørsmålet, det store spørsmålet har jo egentlig vært i mange år, hva det neste skrittet som naturlig å gå til, og som enklest å få til, for det ikke noe tvil om at vi lever i et land som litt sånn bakstreversk da, på akkurat dette her, og som veldig satt i måten å tenke rundt spillpolitikk på, og litt redd for endring. Så det som ifølge oss da, og mange tror jeg virker som fornuftig politikk, ikke nødvendigvis like lett å få gjennom, så det jo men man må jo jobbe for å komme videre og få poker inn på flere arenaer og flere måter å spille på. Så må man liksom tenke at man må gå skritt for skritt. Det blir ikke en sånn, mest sannsynlig i hvert fall, så blir det ikke en revolusjon og at alt plutselig åpner seg opp. Man må liksom ta et steg av gangen. Da. Så er det opp til det nye forbundet å bestemme hvilket område de kommer til å satse mest på, men ja. Hva tenker du, Tobias? Nei, jeg tenker at det blir et veldig spennende stortingsvalg i 2025. Da kan det skje endring i politisk landskap, og det jo en diskusjon rundt denne spillestandsmodellen som veldig spennende, og som vi kanskje håper kommer til å komme en endring på. Fordi jeg tror at for at nordmenn skal få et godt pokerklubb på nett, så er det et viktig steg da, for å få spillestandsmodellen, få tilgang på alle disse ulike sidene, konkurrere internasjonalt, ikke minst, veldig viktig. Så har vi ment i mange, mange år at Norsk Tipping burde ha nettpoker. Vi ser ingen grunn til at vi ikke skal ha det. Vi mistenker at det av kostnadshensyn at det ikke profitabelt nok, men det helt åpenbart noe som en monopolist burde ha under skittspillklubben. Så det går vi egentlig og venter på, og ja, håper at det skal komme. Men det liksom de to tingene som vi ser på som kanskje mest realistisk i relativt nær fremtid. Ellers så er jo det mange som håper på at vi kan få kortere om. Jeg har besøkt mange pokerklubber siste halvåret, og det er så gøy å se hva slags livsnerve de kan være i et lokalsamfunn. Hvordan de kan bringe sammen generasjoner. Kan samle 50-60 stykker i en liten bygd på et par tusen. Det er ingen andre aktiviteter som kan samle et så vidt spenn av mennesker som trives, som har det kjempefint å bare kose seg med en tankesport, samtidig som det sosialt for folk. Ja, det er gøy å se hva poker kan bety. Jeg bør nysgjerrig på noe der. Altså,
dere har jo hatt ganske mye dialog med også, du snakker om hvis det blir et regjeringsskifte, dere snakker jo med politikere I jobben deres, men hvordan den gjengse stemningen på et storting nå, eller blant de som kanskje litt mer på lokalnivå, det noe traction I det hele tatt? Min tolkning av det at Høyre på vippen, at der kan det skje ting på den andre veien, og at de nøkkelen for at man skal kunne lande på et spillisensmodell med neste stortingsvalg. FRP og Venstre støtter sin saken. Ser også at ungdomspartiene relativt optimistiske, eller gjør oss optimistiske med sine meninger, og jeg har veldig tro på at en gang I fremtiden så det deres meninger som vil gjelde at de vil få mulighet til å spille poker på mange måter I Norge, fordi det brenner etter mer tilbud. Det så mange som har poker med her, poker I Norge, som sitt årlige høydepunkt det de går og ser frem til gjennom hele året. Og at en sånn glede, noe som gir folk så mye, ikke skal være lov fra uke til uke og I måned til måned, det gjør meg litt trist. Ja, men altså det som litt trist, at hvis det hadde et bingo Texas Hold'em, så hadde Arbeiderpartiet vært med. Ja, Texas til, og altså, det har også vært et veldig gøy siste år at vi har så utrolig mange store presentasjoner, nå har vi verdensmesteren. Vi har den ene personen som hele pokerverdenen går rundt og vet hvem og som de følger med på. Den har vi nå I Norge, det har aldri skjedd før. Vi hadde utrolig mange fantastiske presentasjoner I går. Jeg skal ikke prøve å nevne for mange jeg prøvde på før, det en farlig øvelse. Men vi leverer så skyhøyt til tross for alle begrensningene. Og altså, poker en så fantastisk sport. Det blander dette tilfellighetselementet med alle disse ferdighetsaspektene som gjør at du får en psykologisk krig, du får alt pakket inn her, du får en tillegg til sosial. Det liksom en sånn sport som bare venter på å oppdages av enda flere. Det er en liten folkebevegelse I Norge, men nå kommer det bare til større hvis vi får til bedre reguleringer. Jeg kjenner på det, Tobias, jeg kjenner deg litt fra før, så jeg vet jo også at du har jo en voldsom lidenskap for poker som, du kaller det, tankespill. Eller en tankesport. Og I den gaten, dette det siste Norgesmesterskapet hvor main event Texas Hold'em? Jeg vet at fryktelig mange fryktet for No Limit Hold'ems eksistens I Norge når jeg ble president. Jeg kan bare be folk passe på. Så får vi se. Jeg tenker kanskje jeg venter det etter neste årsmøte før jeg legger frem alle planene mine om RAS som main event. Det jo bare å se frem til. Det gleder jeg meg til, ikke det? Eller hva tenker du, Sverre? Altså, vi har i hvert fall fått lov å beholde, kanskje fordelen at vi får lov å beholde fixed hold'em litt lenger som en turneringsøvelse her, fordi får du fixed spill inn, så pleier jo lektes å være positiv, da. Stemmer det. Vi hadde en vinner I går I et game. Andreas Hagen, som nevnte deg og Alm og Espen Sandvik, det vel, som gode forbilder og ambassadører for Mixed Games. Fikk du med deg den lille kommentaren fra Andreas? Nei, det har ikke fått meg. Jeg har jo hatt mye med Andreas å gjøre de siste par årene. Jeg har jo streamet litt på Spilldagen før mitt presidentverv. Han en knakende hyggelig fyr, og han har tatt store steg I Mixed Games siste par årene, så det var ikke veldig overraskende å se ham på det finalebordet at han tok den etter slutt, selv om han hadde tøff motstand heads up. Men ja, det kanskje noe av det jeg har vært mest stolt av over de siste 5 årene, kanskje, at jeg har klart å bygge opp et såpass prominent mixed-miljø I Norge. Da. Og det ganske gøy, for når jeg drar rundt på for eksempel EPT-er, så snakker utlendingene om dette her norske miljøet. De har lagt merke til det, at lobbyen I mixed-turneringene fylles opp av nordmenn. Og vi har en hel håndfull med spillere som leverer veldig godt, og som jeg mener på et nivå som I hvert fall på høyde med de aller beste utlendingene som spiller på nett. Så det er veldig gøy, og vi veldig åpne og deler mye kunnskap. Og det rett og slett å lage et miljø som gjør at vi blomstrer I fellesskap også, og det jo kanskje litt uvanlig for en sport som poker som veldig individualistisk. Men jeg tror det finnes veldig få utlendinger som ikke misunner oss det vi har både her, men altså det norske pokermiljøet generelt, og hvordan vi oppfører det med hverandre. Og, ja. Ikke det litt av nøkkelen også, Sverre? Jo, men jeg veldig nysgjerrig. Hvis jeg var en spiller hjemme som kanskje ikke har muligheten til å reise hit, ikke har muligheten til å delta her, hva første steg på veien for å bli en bedre mixspiller? Hvor kan man streame? Hvor kan man gå inn? Hvor kan man søke informasjon? Jeg skal først nevne at vi har en YouTube-kanal, Norsk Pokerforbund, og der har vi laget en liten videoserie med 5-6 spill, tror jeg,
jeg tror det der. Så da kan du gå inn der, det cirka en time med meg, Alan Wilson, som kommenterte 8Cam i går, og Odd Einar Pedersen som vinner. Så der har vi laget en smakbit på litt mer komplisert tankegang I disse spillene, samtidig som vi tar det ganske basic også. Så der har jeg lyst til å anbefale alle å gå inn og se. Jeg har også skrevet en artikkel på poker.no. Hvis du googler poker.no og 8Cam, så kommer det til å komme opp på toppen der. Så det kan være et fint sted å starte. Ellers så det flere av de norske streamerne som, som viser Mixed Games og som, som leverer bra, så det flere muligheter der. Jeg kan også da anbefale å gå inn og sjekke gårsdagens sending fra, fra finalbordet, for at min gode venn Alan Wilson, han en drivende dyktig pokerspiller. Han den jeg har diskutert solklart mest med de siste 5-6 årene, og mye av grunnen til at jeg egentlig den jeg I dag. Så høre på han snakke om poker, det burde alle gjøre. Sigurd, hva skjer resten av uka for din del? For meg så det jo litt rar og annerledes følelse å være her og bare ha meg selv og forholde meg til egentlig da. Det den store forskjellen fra ja, alle NM jeg har vært på de siste snart 10 årene egentlig, hvor, det har, hvor jeg på en måte har vært litt på jobb. Så jeg jo her for å spille og kose meg, og det jo jeg merker jo ganske stor forskjell på det egentlig. Du ser jeg har jo kommet mye lengre I turneringen per år hver eneste gang her. Nei, det blir jo main event I morgen, vel nesten med planen. Og så, hvis jeg ryker ut av main event, så det seniors. Og hvis jeg ryker ut av seniors, så det turbo. Så det blir jo å kjøre alle NM-øvelsene egentlig. Det jo I jakten på en titel. Men viktigere enn det, så det jo bare det å være her og og kose med poker og kose med det sosiale, fordi hvert eneste bord jeg har sittet på, så jeg kjent folk som jeg liksom ser på som mine venner. Da. Så bare det å sitte her og gjøre det som jeg synes noe av det aller mest morsomme og hyggelige I livet, sammen med folk jeg kjenner, det virkelig, det et privilegium, tenker jeg, om det. Høres ut som en helt nydelig pensjonist til hver Ja, jeg har det veldig bra. Jeg tror vi skal runde her og si tusen hjertelig takk for oppmøtet. Ja, Tobias, du skal få lov til å prate så mye du vil! Herlig. Til slutt må jeg bare si at folk må melde seg når Norsk Pokerforbund. Gå inn på norskpokerforbund.no. Der finner du lenke. Du betaler enkelt med VIPs. Nordprogram koster 2,99 for et helt år med medlemskap. Vi per nå ca. 1200 medlemmer. Vi har vært en del flere før. Jeg har litt håret om 2000 medlemmer I år. Så vær så snill, folkens. Hjelp oss med å vokse. Vi trenger flere folk for å kunne få mer poker og bedre vilkår. Da sier jeg bare til dere ja, ca. 2000 som kommer til å se på poker på YouTube I dag. Meld dere inn I Norges Pokerforbund.